Ja, Birger, vi altså nå inne i store studio på NRK. Dette altså Kringkastingsorkestrets storstue. Ja. Og nå har alle de andre i orkestret reist hjem, og du har rigget opp her det som vel må kunne kalles en slagverkers våte drøm. Ja, kanskje det. Takk. Ja. Det er hyggelig, hyggelig sagt, synes jeg. For dette må jo være alt som kan krype og gå innen ting å slå på. Det er nok langt fra alt, men det er en vesentlig del og hovedkategorier. Så jeg har lyst til å bare si velkommen bakerst i orkestret, nederst i partituret, og også i visse estetiske øyemed langt ned på stigen. Og på ranglisten? Å ja, det var en... Du vet, ikke sant, slagverkgruppa kalles kjøkkengruppa. Det er jo ikke særlig oppløftende å høre for noen, og kanskje heller ikke for en, tenk deg, en 8-9-åring som skal begynne å spille i korps, og så liksom blir du plassert bak med rotegjengen. Og vi har liksom et vedheng med litt sånn negativt stempel på oss. Men hvorfor kjøkkengjengen? Er det... Ja, nei, det er vel fordi at vi spiller på... Vi blir bedt om å lage lyd på mange forskjellige måter, og med mange forskjellige, ja, både instrumenter og... Grytelokk, gryter. Ja, det kan være hva som helst, og det vokser stadig. Vi blir liksom på en måte... Vi har ikke sett enden i det hele tatt, enda. Men du er jo forbi grytelokk-stadiet egentlig nå, for at dette her er jo, virker jo... Fra det, ja, i og for seg, jeg har jo sett dette før, men det er jo... Mye avansert utstyr her. Ja, jeg tenkte du kunne få lov å være med på en liten tur gjennom slagverk, altså hovedkategorier, slagverkeinstrumenter, og linket opp mot hvilke musikalske funksjoner vi har i orkestret. Og da, her er vi da ved en stor tromme, Gran Cassa. Du vet at når du har en gutt med på sånne ting, så er det vanskelig å holde fingrene av fatet, så jeg må legge armene på ryggen. Ja, men jeg lurer på om du vil være med. Det er ting å slå på, det er farlig. Jeg lurte på om du ville være med og gjøre en liten øvelse, sånn som vi har det da, i symfoniorkestret ofte. Okay. Da er det nemlig slik at den som spiller Gran Cassa og den som skal spille cymbaler skal fungere som ett. Okay. Og det er ikke alltid man har like mye å gjøre. Man kan sitte og telle pauser og i timesvis, og så er det kanskje ett slag på høydepunktet da, ofte, som vi skal komme inn. Dette er altså i klassisk musikk? Ja, i klassisk musikk. Tradisjon. Mm. Ja. En del morsomme eksempler på det. Ja, hvor jobben din er å ta ett slag på denne tromma? Ja, og da liksom være det punktet i musikken hvor vi da liksom skal kaste gullstøv utover orkestret. Sagt på en fin måte. Ja. Men det å slå ett slag på denne, det kan altså gjøres både på en veldig bra måte og sikkert veldig dårlig måte også. På veldig mange forskjellige måter kan man nok gjøre det, ja. Men har du lyst til å prøve? Gjerne. Da foreslår jeg at vi har en litt sånn høy dialog som normalt sett foregår non-verbalt. Mm. Men hvis du tar da for eksempel denne kølla. Det heter kølle? Kølle. Og prøver å treffe sånn cirka i midten her. Men skal jeg ta løpefart, eller skal jeg bli stående? Nei, men stå gjerne litt nært så at du får en fysisk opplevelse av at... Ja, at det låter bra. Men ikke noe prøveslag først? Nei, nå har vi ikke det. Musikken er i gang den nå. Ja, og vi har spilt lenge, og det er en ny dirigent. Vi er ikke helt sikre på hvordan han har tenkt å dirigere dette her. Men det som skjer nå er at nå kommer det en stor ritardando, og vi skal treffe på en ener. Så skal vi si han gjør en, og to, og tre, og... Vent, ikke nå. Ikke nå. Ikke... Nå! Det kom litt brått på meg. Ja. Det gjør det ofte for oss. For oss alle slagverkere. Men jeg hørte i hvert fall de cymbalene dine. Du hørte det, de er kraftige. Jeg føler at jeg dro til litt lite kanskje der, men... Ja, det kom litt an på. Ja, det var fint. Kan den ødelegges? Ja, det kan den. Ok. Men nei, jeg tror du har talent for dette her. Ok. Gran Cassa, det er altså... Kommer av stor kasse? Ja, stor kasse, stor tromme. Som jo er det der. Italiensk, ikke sant? Der. Ja. Disse låter kraftig, men de kan også låte veldig, veldig svagt. Det er et eksempel da, i operalitteraturen, i Puccinis La Bohème. Når da Mimi, en av hovedkarakterene, dør, så er hennes siste utpust gjøres på cymbalet. Det kan låte noe sånt som dette her. Kraftig utpust? Det var litt for kraftig utpust. Skal vi prøve en gang til? Det er litt sånn astmatisk... Ja, jeg skjønner. Det kan være mange stemninger. Sånn er heldig, kan det være veldig fint.
Men det altså på en kjedelig dag så blir du satt til å bare håndtere disse. Det kan være fantastisk morsomt, ja visst. Og bare stå med den? Ja, dette med bass, ja visst, og være liksom basselementet. Og når det da funker sammen med cymbal. Eller når man av og til får være helt oppe I diskanten og spille triangel. Et svært undervurdert instrument. Låte på en måte, eller... Hva var forskjellen der? Jeg hørte jo forskjellen. Men, hørte det? Hva hørte du? Ja, men hva, nei, det var det siste var litt mørkere tone, eller? Ja, eller litt flere, vil jeg si. Ja, her kan man liksom få en lyd. Som spiller liksom 90 grader på. Hvis du skrår det litt. Mm. Sånn at vi har forskjellige størrelser. Og ofte så dirigentene veldig etter oss, at de vil at vi skal spille med... Ja, bytte forskjellige stokker, eller skifte forskjellige triangler, at de veldig på. Beviste på dette, at vi skal være med å liksom legge riktig farge. Jeg skjønner. Så det, til og med en triangeldag kan være en spennende dag? Å ja, og det kan være fryktelig vanskelig. Metall I det hele tatt noe av det vanskeligste, synes jeg. Var det der din trommekarriere begynte med triangel? Jeg tror den begynte med cymbal, faktisk. Okay. Jeg fikk lov å være med I korps og spille Georgia on my mind. Sånn. Georgia! Ja. I korps. Ja, men kjørte du den gjennom hele låta? Ja, visst. ok. Men nå det mer avansert. Senere, ja, nå det litt mer avansert. Her kan det jo da være at man har... Ja, man spiller med hender. At man på sånne store krasj, ikke sant? Eller at man av og til, det ofte I filmmusikk, at man med å lage litt sånne... Skrekklyder. Ja, det var litt sånn at det... Har du hørt før, altså, sikkert, ikke sant? Ja. I skrekkfilm, så ja. En ubehagelig lyd, rett og slett? Ja, litt sånn, ja, skrikelyd. Ja, det ikke alltid man får det til, heller. Ja. Men skal det høres ut som noe? Ja, det et lunefullt... Ja, instrument. Ja. Ja, det kan... Man vet egentlig aldri helt hvordan det... Men det kan låte på veldig forskjellige måter. Og spilles med forskjellige effekter, ikke sant? Det var en trommestikker vi kan spille med køller, eller med visper, eller med... Ja. Men den sekvensen vi inne I her nå, hva vil du, hvordan vil du klassifisere den? Ja, det altså, jeg synes, personlig synes jeg metallinstrumentene vanskelig I symfoniorkestersammenheng. Mm. Men også lidelig morsomt, altså, når du da treffer. Så dette alt dette bruker du når det symfonisk musikk? Ja, dette ganske typisk klassisk.